forests, arable land and a long coastline have supplied us with a broad spectrum of natural resources for as long as our country has been inhabited. Cultivation of land and sea has developed in step with technological developments. Interaction between the green and the blue sectors has played a key role in making Norway a leading player in the field of aquaculture and in the development of new methods for utilising residual raw materials. The working relationship between blue and green sectors originally arose in the areas of genetics and breeding programs in the mid-1900s, with the establishment of the Norwegian University of Life Sciences in Ås. Og den kulturen og de prinsipper som ble lagt ned for 50 år siden lever videre. Og det basert på punkt 1, et veldig bredt avlsmål. Vi tar med oss mange egenskaper. Vi feller ikke for fristelsen til å spisse ned til enkelte egenskaper. Når vi nå møter en stadig økende klimaforandring, så har våre avlsprogram, vår genetikk, en variasjon som muliggjør en tilpasning til nytt klima. Long traditions and systematic documentation of animal traits and genetics generate results. This, combined with modern methods such as DNA sequencing and the use of genetic markers, means that the future for Norwegian breeding is looking bright. Norsvin, Geno and Aquagen are 3 companies, all leading in their own markets, that are reaping the benefits of this knowledge, and they currently run a shared research unit, Geninova. Felles strategi, sterk satsning på forskning og utvikling i samarbeidet mellom oss på den grønne og på den blå sektoren, har ført til at vi nå er i ferd med å erobre verden med vår genetikk. Over the years, the blue-green working relationship at Hamar has produced a range of synergies. For example, knowledge about alginate, an ingredient from seaweed, has contributed to turning Geno's subsidiary Sperm Vital into an international success story. Vi har hatt mange prosjekter der vi har overført kunnskap begge veier. Konkret i Sperm Vital så bruker vi jo da en marin ingrediens i vårt produkt, nemlig alginat, som kommer fra brunalger. Another challenge faced by both aquaculture and livestock production is the need to access more sustainable feed. Interaction in the bioeconomy may help find a solution to this problem, through the use of microalgae, for example. At the Mongstad site outside Bergen, plans are being laid for a pilot plant to cultivate microalgae as an ingredient for fish feed. Det vi ønsker å gjøre nå, det er å etablere oss på Mongstad for å utnytte den CO2-en som en fanger fra petroleumsprodukter til å bruke det inn mot mikroalger. CO2-en som fanges her, den kan gjenvinnes og settes inn i fundamentere nye verdikjeder. Og en av de ingrediensene som er mest etterspurt er omega-3-fettsyrer til laksefôr. Fish farming is not the only industry that requires feed with special properties. Land-based industries are also looking for high-quality feed with elevated nutritional value, largely with a view to reducing imports of concentrated feed or feed ingredients, which currently account for almost half of the feed used in livestock farming. Og vi er veldig opptatt av å kunne øke andelen av norskprodusert fôr, om det er på korn og gras, eller om det blir på nye fôrkilder som tre eller tang, tare. Også at vi kan bruke våre egne proteinressurser i fôret, sånn som vi gjorde tidligere. In addition to genetics and feed, boosting the use of residual raw materials is another focus area for blue-green collaboration, with the emphasis on developing shared biotech-based processes. For example, the same enzymes can be used for hydrolysis and refining waste from both salmon and chicken production. Når vi tar restråstoffet inn fra slakteriet, så får vi inn hoder, vi får inn rygger og vi får inn innmat fra fisken. Vi kjører det gjennom det som kalles for en hydrolyseprosess. Det vil si at vi tilsetter enzymer og vann til råstoffet. Da får man en naturlig nedbryting av proteinene i fisken. Vi har en filosofi om at mestparten av proteinene og fett fra fisk bør gå tilbake til mennesker.
Så vi vil lage næringsmiddelprodukter av proteinene og også av oljene fremover. The working relationship between the blue and green sectors has a crucial role to play in developing the bioeconomy in Norway. And we're already seeing signs of how sharing knowledge can contribute to business synergies, as well as a more sustainable production across traditional boundaries between value chains and markets.